Hallo, kjære Konsmo. Det er sånn at verdenssituasjonen sånn som den er nå, gjør at det er vanskeligere å avholde treffpunkt for tida. Og vi har hatt lyst til å gjort noe med det en stund etter en lang pause, der vi til slutt innså at det blir ikke noen snarlig utgang på dette problemet vi havna midt oppi. Så fant vi ut at vi hadde lyst til at undervisningsdelen av det vi holder på med på treffpunkt skulle fortsette. Sånn at vi kan få litt mat i åndelig forstand i den tida som vi er inne i. Det er veldig mange elektroniske gudstjenester som sitter rundt forbi det siste. Det var kjempebra, men her på bedehuset så har vi ikke hatt noe særlig sånne type ting. Så nå skal vi bøte på det. Og så er dette en mulighet for ungdommen å følge med videre på de temaene vi hadde begynt på. Så vi har spilt inn 6 videoer som skal gå nå en uke, med en ukes mellomrom fram til sommeren. Med 6 forskjellige andagsholdere. Og så håper vi at det kan være til inspirasjon. Og vi håper at det kan være til oppbyggelse. Og vi håper også at vi kan nå noen som normalt sett ikke vil gå på bedehuset. Og kanskje det er noen gamle på bedehuset som tykker det er moro å følge med på hva det ungdommene lærer. Så da snurrer med film. It's time for the big question. One you've probably asked yourself, and a question that has been plaguing mankind since, well, forever. What on earth am I here for? What is my purpose in life? Now, I know that you're thinking, does Josh know the answer to this question? And I'm here to confidently tell you that I absolutely and totally do. Kind of. Well, first of all, I think what we need to do is maybe take a step back and ask and answer an even more important question. Why do I even have to have a purpose? And what is the goal of my purpose in the first place? I think the answer is that it's not simple, but it's really clear. It's to glorify and please God. So let's get back to the original question. What am I here for? Do you know why we keep asking this question so many times? It's because there isn't one easy, correct answer. In fact, there's not even a handful of answers. There's as many right answers to this question as there are people in the world. I know that it doesn't always feel this way. Like, I used to think that you have to be a missionary or a pastor or some big time Christian leader, a role model for everybody in that full-time service space. And you know what I've seen? In my time as a Christian, as a follower of Jesus, I've seen God use people in big and dramatic ways, especially in their unique purpose and calling. All of that to say, there's no specific box that your purpose fits into. God gave you this swirling mix of gifts, talents, passions, and experiences to reveal your life purpose. Here's what we need to remember. In John chapter 15, Jesus tells his disciples, and really all of us, that we didn't choose him, he chose us and appointed us to bear fruit. The good news in all of this is that God picks our purpose and gives us the talents and skills to succeed in serving him, whether that is being a producer in Hollywood or playing baseball or starting a school for gifted kids, however God has uniquely shaped you. But here's the thing we can't miss. In order for us to bear fruit, we have to stay connected to the vine, the tree, the source, our Savior, Jesus. Now, think of it this way. We each have a unique purpose, like the tools a craftsman would use to build something. The saw cuts, the drill, well, it drills, and the hammer pounds. All with a unique function, but used together to achieve the same goal. And they're all connected to a power source. They're plugged in,
or moved by the muscles of a craftsman. So we are all branches, unique in each way. And my prayer for you is that you will always stay connected to the source, the vine. Tema for denne andakten, det hensikt, eller purpose som vi snakker om i videoen. Spørsmålet, meninger med livet, det er noe som mennesker har stilt seg gjennom hele menneskets historie. Noen hevder at de ikke vet, at de aldri kommer til å få vite. Noen hevder kanskje at vi er et resultat av ulike biologiske tilfeldigheter, og at deres eneste mål er å formere dere. Mens andre mener at vi har litt mer bestemt hensikt. Andre vil kanskje hevde igjen at karriere, rikdom og makt, det er de aspektene som vi mennesker streber etter. Og at deres mål det er å komme til toppen av samfunnets rangstige. Det finnes med andre ord veldig mange meninger om meninger med livet. Og det er dessverre umulig for meg å gi et kort og enkelt svar på akkurat dette, der folk tenker, ja, nå vet jeg faktisk nøyaktig hva som er min hensikt eller min mening. Men jeg tror at gjennom å studere de ligningene og de bildene som er presentert i Bibelen, så kan vi kanskje komme litt nærmere en forståelse på vår hensikt. Så nå har jeg lyst til at vi skal lese Johannes 15, der stemmer ligninga om det sanne vintre. Så blar jeg opp her. Det sanne vintre. Jeg er det sanne vintre, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren som bærer frukt, beskjærer han, så han kan bære mer. Dere er alt rene på grunn av det ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som grenen ikke kan bære frukt av seg selv, uten at den blir i vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt uten at dere blir i meg. Jeg er vintreet, dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Hvis noen ikke blir i meg, blir han kastet ut som grenen og visner. Og de samler dem om, kaster dem på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og dere skal være mine disipler. Og videre, i vers 16-17, et lite hopp ned, så kan vi lese: dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere, og satt dere til å gå ut og bære frukt, og deres frukt skal vare, slik at alt det dere ber min far om i mitt navn, skal han gi dere. Dette befaler jeg dere, for at dere skal elske hverandre. Så et av de spørsmålene som jeg sitter igjen med etter å ha lest denne ligningen, det er hva det betyr å bære frukt, og hva denne frukten egentlig representerer, eller hva den er for noe. Så det stender jo i Galaterbrevet, kapittel 5, vers 22, der vi kan lese om åndens frukt, og der stender det. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, langmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, saktmodighet, selvtukt. Dette er såkalt eller type egenskaper som er gode, og som kommer som et resultat av at vi kjenner Jesus, og at vi har en relasjon til den treenige Gud. Og frukten, den er som sagt et resultat av at Gud han har utvalgt oss, og det handler ikke om at vi skal prestere. Jeg tror at frukten kan handle om vår hensikt, og som Gud ønsker å bruke oss, på tross av det vi er, og ikke på grunn av det vi er. Jeg synes også det er litt interessant at det er begrepet frukt som blir brukt. Frukt er jo så mye forskjellig, og etter å ha jobbet
i litt over 2 år på Rema 1000, så vet man en ting og to om forskjellige typer frukt, og du kan kanskje huske litt for mange av kodene som du bruker for å slå det inn i kassa. Du har epler, du har pære, persimmon, pihataya, og lista er lang. Men det vi frem til, det er at deres hensikt den er unik. Den kan være relativt lik som andre sin, den kan være helt annerledes. Akkurat som med frukt, det er innenfor samme kategori, men det finnes en hel haug av forskjellige underkategorier. Og den kategorien som vi faller under som kristne er jo personer som er rotfestet av Jesus, men allikevel så har vi masse ulike oppgaver. Og det er viktig å ikke bli opphengt i, eller å tro at man er nødt å stå på en talerstol, eller at man er nødt til å være forsanger i et lovsangsband, eller være misjonær for å bære frukt, og for å kunne kalle seg en skikkelig kristen. Vi har alle forskjellige roller, som Gud har utvalgt dere til å kunne utføre. Han har utstyrt dere med lyst, talente, nådegave, og så videre. Og han har en plan for akkurat ditt liv. Noen er mer synlige enn andre, det er sant, men det er ikke viktigere, eller gjør det ikke mer kristne å ha ulike roller. Og videre så tror jeg at alle mennesker er skapt med et tomrom som kun Gud kan fylle. Derfor tror jeg at vår hensikt er å ha en relasjon til han, og videre å kunne bære frukt. Uansett hvor mye en grein selv ønsker å bære frukt, så kan han ikke klare det på egen hånd. Den er avhengig av noe annet for å kunne oppnå sin hensikt, som er å produsere så mye frukt som mulig. Det finnes noen forutsetninger for at dette skal skje. Den må først og fremst ha en god og næringsrik relasjon til stammen eller til treet, for at dette skal kunne blomstre. Fordi det her er en fær næring og liv. Den kan ikke klare seg selv. Her kan vi dra sammenligninger med det som står i Romerne, kapittel 12, og vers 4 og 5. Vi har én kropp, men mange lemmer, alle med ulike oppgaver. På samme måte er vi alle én kropp i Kristus, men hver for oss er vi hverandre sine lemmer. Det er en så tett relasjon det er snakk om. Samme som med treet her og med greiner, vi må være i Jesus, i treet. Det må være så tett relasjon. Og en annen forutsetning for at denne greina skal kunne bære så mye frukt som mulig, det er at den må renses eller trimmes, som det stender, av den vingårdsmannen, eller gartneren. Og for at man skal kunne høste så mye frukt som mulig, så er han nødt til å bli trimmet. Hvis han bare gror vilt, så vil han ikke kunne bære like mye frukt. Og dette tror jeg også er Guds måte å fortelle dere at han passer på dere. Han trimmer greinene og passer på at de kan gi så mye frukt som mulig, og at han er der. Han er til stede. Han er den som har ansvaret og overblikket. Og denne viktige relasjonen mellom Gud, mellom Jesus, mellom okke, okke imellom, og det som danner grunnlaget for kristendommen, den stender om i Jeremia, kapittel 17, vers 7-8. Velsignet er den mann som stoler på Herren, som har satt sin lit til han. For han skal være lik et tre plantet ved vann, som strekker sine røtter mot bekken, og som ikke frykter når heten kommer, men som alltid har grønne blader, og som ikke engster seg i et år med tørke, og som ikke holder opp med å bære frukt. I disse bibelstedene så vil vi merke til at det er Gud som gir oss næring. Det er han og vår vekst avhengig av, ikke av oss selv og vår prestasjon. Og at vår hensikt, den er og bære frukt gjennom å ha en relasjon til Jesus.